Hello! Late night recording hour over watch! you. Ok, vi får fortsette som Salia. Salia. Den er Bjørn med meg, nå skal vi prøve å spille Genji her. Ja, han er noe med Genji allerede. Ja, det er sin faen. At internettet mitt er lovlig skal ikke gjøre at jeg ikke kan spille Genji. Og de har liksom en prestige, men de har lovlig. De tror sikkert at jeg er ganske sånn relativt god som Genji fordi at jeg er 48, ikke sant? Men så er ikke det. Den mest laveste i gamen da. Hæ? På Team Fortress og sånt. Men. Lammer. Det er så rart, fordi når du har på headsetet sånn halvveis, så hører du at du trykker mye mer tydelig. Og at du hører at du snakker mye høyere. Mhm. Og derfor gjør du sånn. Hvis jeg er sånn her, så snakker jeg plutselig mye lavere. Ja. Men jeg gjør det også fordi folk får langt sånn. Vi starter på denne snappen. Åh, han er så kul. Det er en mann løp dekker allerede, jeg feel so fast. Ok, de er en veldig god lusjon, by the way. Ja, de er en veldig god lusjon. Det er veldig kjent. Jeg tenkte meg selv suicide. Skål. Skrad. Vær så god, ja, vær så god. Skal vi se om vi får noen syke Genji plays her? Det ser jeg ikke, men altså. Det er lov å håpe. Jeg må holde seg tilbake litt. Nå ble det holdt for lenge. Sånn. Jeg har ingen eliminations, jeg har 208 damage. Men jeg skal bli god. Jeg er ikke god enda, men det er planen min er å bli det. Da kan jeg ikke vente å være god for det første øyeblikk. Nesten instakill på low health, folk. Høyre klikk, melee og sånt der skjer noe hvis du står inntil da. Høyre klikk på frekvensen? Fordi den, hvis du står inntil dem, så gjør det mer damage. Hvis du får over headshoten, og mye raskere. Ikke svar på at jeg kan kill deg igjen. Jeg har faktisk bronze på objektivt da. Du kan gjøre egentlig veldig mange tekster om det her. Redd deg, redd deg. Jeg har et kill. Det er lilla nå. Et kill. Jeg kommer til å dra oss ned i Sørla. Jeg kommer til å dra lagene vi kommer til å spille på ned i Sørla i approximately noen timer. Nei, nei, nei. Oh my god. Treffer meg den beste skudden. Ja, det blir så fokus på det da. Åh, jeg fikk ikke. Det var ganske tankel altså. Ah, jeg drepte han ut. Åh, jeg drepte. Jeg vil. Jeg tappa. Jeg lever ikke lenger. It's okay. It might be okay at least. Nå er det ikke kjent. Ok, det er bra. Jeg fikk et kill da. Jeg har tre kills. Jeg har bronze på dem. Jeg har bronze på dem. Jeg ser på alt unntatt healing. Nei, jeg trodde vi vant det. Det der loadet han plutselig spørsmålet min. Det var ikke loadet i sted. Og den sprayen der var deres nå. I sted hadde jeg Overwatch spray. Men så var den deres standard spray. As
Hvis du går bort i cockpiten, så sier hun at det ikke er lov til å bruke våpen inne i flyet. Det sier jeg ikke. Jeg vil break you. Scratch. Stønda greier. Rød, McQueen. Rød, no. Illusion. I require healing. You don't actually do that. Listen. I am ready. Try me. Faster than sight. Okay, now we're getting there. Jeg tar seg på han, og jeg kommer opp igjen. Åh, har du takk. Slight hard attack. Så etter å klemme på han legg, så får du et jump. Er det gud, jeg har 5 eliminations. Det er kanskje ikke den matchen her, nå er det lyst. I require healing. I am here. I require healing. Dette er veldig uvant å kunne gå opp. Altså liksom gå opp på banen igjen når du blir kastet av. My ultimate is almost ready. Really not used it. Jeg brukte deflekt, men ingenting skjedde. Jo, også deflekten din kan gjøre sånn at hvis Reinhardt prøver å slå deg, så tar du ikke noe damage fra den. My ultimate is ready. Min ultimat er klar. Burde ikke dumt valg, ikke bruk space macron på noen som faktisk kan doble opp. Bad idea. Holy shit. Promising, but not good enough. Sa jeg det? Ja. It's happening. Jeg ble trappet. Hajimen! Yujin no Keiokure! Dragen blir han. What? Men jeg deflekta jo... Han deflekta meg, og så deflekta jeg det. Egentlig kan ikke... Vent da. Burde ikke det egentlig gå, at vi kan deflekte noe mellom oss? Jo. Jeg deflekta på han, så deflekta han tilbake, og så deflekta jeg også. Fordi at det som skjedde da, var at jeg skjøt på han, så deflekta jeg rett etter. Så han skjøtte på meg, men da burde jeg jo deflekta da. Så jeg skjønner ikke hvorfor det traff meg allikevel. Fire at will! Jeg fikk helt trist. Så ikke sant, nå kappet ikke de engang. Nei, nå spilte jeg faktisk ganske decent da. Sånn, jeg får trene av mine andre ordentlige matcher, kanskje. Ja! Ja! Nå så blir jeg ikke så bra skrevet. Så sexy. Altså, den airtimen Genji ikke har egentlig helt syk. Jeg vet. 5, 4, 3, 2, 1. Altså, double jump og climb. Et hopp til. Så dash. Dash bash. Dash bash. Feel the healing beat. Much better. Takk for charge. Died, but he died too. Kill my Genji, get killed by my own. Jeg skjøt noen Genji som de flekte. Waga tamashi wa kinko o motomeru. Get in there! I am ready. Safe. Come on.
What? Jeg deflekta noen, så gikk den rett gjennom meg likevel. Er det de for å bappe? En annen grunn, så gjorde ikke deflekten min noe. Kan den liksom bare deflekte en viss mengde? Nei. Kan du deflekte alt du tar damage på, så lenge den prosjektet? Det er litt skrevet. Oh, that's amazing. Fuck that. Yeah. Oh, fuck, han junket den. Trigger heal. Det er bare junket den, basically, som drept meg. Jeg har silver på damage den, Jørgen. Har du ikke så på? Du er utrolig jobb, da. Ja, men jeg har aldri spilt Genji før. Oh, hva er det? Jeg har legit, jeg tror jeg spilte Genji så vidt. Sånn, prøvde han i beta. Etter det så har jeg ikke spilt han. For shit. Oh my god. Hva er nesten grønt å høre? I don't know how I'm alive. Jeg har mistet objective time da. Altså, jeg bare, jeg tanket så sykt mye damage der. Jeg skal bare trace det da. Yuki, wait. Tre. Yuki. Hva f*** gjør meg? Time to raise my APMs. Da var noe stil! Da reloader. Shit. Shit. So much happening. Du han så ikke av meg, helt ærlig. Oh my god, hello. Åh, jeg fikk ulten. Åh, da mistet jeg medlen min på damage da. Åh, fuck, de leder så heftig, ja. Ja, ikke jeg på det. Åh, hold den litt til da. Litt til. Fuck you, bitches. Åh, det skinner jeg kult. Genji skinner. Ja, nippelkese. Nei, men Joachim vet du hva kese betyr? Det betyr ost på fisk. Jeg håper nippel ikke betyr nippel. Det var veldig ille. Åh. Kom inn til meg, Joachim. Nei, vi er inn til healeren vår. Kom til deg. Åja. Ikke det gimme dine, epic. Åh, lootbox. Det er natt og gjengelig at jeg hatt. Ja. Åh, jeg svirer i øynene, fordi at jeg har klart meg i øynene. Jeg føler meg som Håkon. Mhm? Når de danser sånn, Håkon danser sånn her. Du overlever, Joachim. Ja, altså det er mer, jeg synes det bare er kjedelig som mappet. Kjedelig? Ja, men jeg føler det som ikke har noe story eller noe sånt. Nei, ikke særlig mye story på Lee Jung heller, da. Det er mer, fordi Mei kommer liksom fra Kina. Ja, men har hun noe story med Lee Jung der? Nei, hun er på en nær i Antarktis, sånn. Zarya. Dobbel Genji. Joachim, han har flere vinger på profilbildet sitt enn deg. Det er fordi han har 10 leveler over. Han fikk akkurat de vingene. Ja. Men det er morsomt fordi han er... Det er basically sånne små djevelhorn bare. Nå, jeg får snart min første par med vinger. Gjør ikke? Jeg har hørt det. Gjør jeg ikke? Det var et spørsmål. Da skulle du svare ja eller nei.
Det er, det er level 50 swarm, ikke sant? Ja, men jeg tror mikken stopper litt. Holy shit! Hello! Jeg bare hoppet over en bygning. Apropos hoppet over bygning, hello. Ja. Point, hopp, ok. Hun hoppet opp. Nei, åh, oh, fuck. Hvor skjønner du at du hadde falt da? Oh, hallo. Hvor? Lusjø. Hva er det? I need healing. Your weakness. Give healing splooks. Come go. I am ready. I fucked up so bad. Come go. I do it. Yeah. Jeg kommer vekk fra noe, og jeg kommer til å se på Iri og se aldri vært før. Hvor er det? Oppå her. Åh, oh, kan man være oppå her også? Kult! Kan jeg gå helt opp? Det har vært litt kult. Nei, jeg kan ikke. Nei, men fuck it. Du må ikke treffe meg for shit, jo. Hvis du ikke treffer meg, så kan jeg ikke gjøre det. Køtter du? Nippelkesse var så nærmere du. Han er 28. Det er trist at han er så mye bedre enn meg. Eller han er ikke så mye bedre enn meg, egentlig. Joachim, se på han da. Nei, too late. Oi. Hello. Hello, Joachim. My old friend. My ultimate is charging. Jag tror det. Nei, men fuck det da. Ikke den helt der, det er shit. Kødder du? Altså, unnskyld meg, men Tracer er ikke så god. Hvis hun er den der, med en slags headshot. Hun, ja, men hun bare, unnskyld, med ett magasin så drepte hun meg. Ja, jo, magasinens er ganske intenst, I guess, you can call it. Fire at will! Oh, yes, please. I better much like to do that. Come on, mates. Ja, igjen med innovation. Time to change it a bit. Jeg vil gå bare an. Ok. My ultimate is ready. My blade is ready to be unleashed. First round lost. Score 0-1. Ready for combat operations. Hvorfor? Hva er min? Herregud, det er...
be strong. Anstreng meg veldig for å ikke bytte. Vekk fra hero. Vekk fra hero. Vekk fra Genji. Har de to sari igjen? Hva er det ditt da? Hun tracer han. Hun er legger veldig på. Kast han ned i hølet. King. Åh, oh, fuck han. Nippelkase. Nå skal vi brekke han. Ok? Nå gidder jeg ikke prøve å være strong ring. Nå skal jeg brekke nippelkase. Kommer vi på en annen? Anyone wants a bar? Mye høyere, egentlig. Jeg synes bare spammer på dette stedet. Hva for noe ulike? Har du noen måte du er veldig fint til å ta med, ta med traitors sånn? Winston. Altså, som du er god med, da. Det jeg prøver å spørre meg er, kan du... Nå har jeg ult, men så greier jeg ikke blitt det. Åh, fy faen, de folk her. Åh, my god. Kan vi bare skal vi roll? What? Justisen er så hard. My ultimate is charging. Men kan det skjønne? Oh, er det her er rart for høyre. Interesting. Du har ingen tanks. Så vi bare så hardt. Vi må cappe. Vi er nødt til å cappe. Åh, fuck henne. Hun ulta på meg. Hun dabba. Ja, jeg vet. Men hun ulta på meg likevel. Oh my god, hva skjedde der? My ultimate is almost ready. Det som skjer er at jeg har faktisk å spille imot et smørflag. Fire in the hole! You can do it, bro. Kom igjen. Nice. Jeg trykket faktisk ikke tid, men jeg gikk ut. Jeg tror det er første gang han skjedde meg. Hva er det? Oh, fuck, jeg må nå. Wait, can I do it? Nei, jeg prøvde å være på. Okay, det der er en veldig, veldig bra måte å liksom, gjøre det på. Hey, Yuki. You can do it. Everyone on the objective! Hey! Ha det veldig gøy om du hoppet rett ned i hullet akkurat der. I know. Sorry, som er litt yngre enn min. Samme måte å gjøre det på. Jeg vil ikke ta pinning av pakken. Lusion på det laget der er... Hvorfor er de folk her så gode? Sånn helt ærlig, de er... Det er to stykker av dem som er over 30. Jeg har ikke det da. Det er to stykker av dem som er over 40. Ja, det var kald.
Du er ikke 36. Du er alt for god til å være 36. Og Genshin vår holdt på damen. Og hva, vi har 99% bio, ja? Ja. I didn't notice. Vi holder min sykt tilbake. Kom med på point, altså. Nei! Den gikk så fort ned. Hadde jeg klart å hoppe riktig, så hadde jeg kommet på pointet. Did you back that, didn't you? Jo. Fapp og dekk til. Play of the game. Games 1130. Ja, det var det. Nei. Nei, det er ikke gul. Åh, han fikk et environmental kill. Han drepte mikken. Jeg er inne i treza. Lootbox. Nei, jeg kunne vente. Nei. Jo, du må vente til jeg får. Nei. Det er en grunn til at du ikke har åpnet den før nå, da. Hallo? Nei, fordi vi ikke har gått ut av game. Jeg har vært ut av game, Joachim. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Kanskje. Vi blir lei av Gibraltar. Gibraltar, ja. Håper jeg, takk. Jeg er litt lei av å spille Defender akkurat her. Ja, det går bra, vi har level 17 sin hjelta. Nå, level 17 mer sin. Halla, brorsan. Og de har 92. Dette er jo ganske logisk da, fordi han så er storebroren til Genji, og jeg er eldre enn deg, ikke sant? Og siden vi har født så nærme, så har vi basically brødre. Det var kønn. Hva sier du da? Det begynte å pøse igjen. Eller så blåser du av det. Hei! Så blåser, glem det. Fuck, thanks, it's made. Jeg vokser sliten av venting. Nå starter han venting. Greetings. Attack commences in 30 seconds. What's this? What's this magic? Hello? Can't you die? You can't die. Jeg har glemt å gjøre den der til breakable. Waga tamashi wa kinkou o motomeru. Kan jeg putte opp sitt frame på den? Screw the railings. Sånn. Attack commencing. Hjelp. Escort the pale. Ja, alle er oppe. Jeg mailet han i det han gikk ut av Shadow-området, eller hva faen den kaller. Wait for him. Oh my god, det synes jeg at han vet ikke engang at jeg skyter på ham. Med en gang. Oh my god. Takk for at du hoppet. I was killed by my master. Oh shit. Hva heter han? Se hva sånn galt han på. Jeg vet, det var den som... Sorry, han på forrige. Fappodactyl. That's amazing. Art of production. Ja, kan jeg ikke deflekte stønnen da? Jo. Because I just did, but I didn't. Men kan man ikke, du var akkurat ute for range. Hello? Simple geometry. Ikke lige med ting. Ja. Wow, jeg rekker han, dude. Det er kofta. Jeg er bak pointet. Hæ? Jeg er bak pointet. Det er så drøy.
Oh, hello! Jeg gikk opp der, opp trappa, så bare kom det dragehodet mot meg. Ah, jeg synes litt på isen her, Walsen. I Walsen, i definitivt Walsen. Neida. Jeg merker meg, hvis du dasher og så ulter, så får du dashen tilbake gratis på deg. Hvis du ikke visste. Ja, I need some healing. Ah, thank you for that. Det er en Genji bak oss. How? Jeg hadde ikke dashen min, jeg trodde jeg hadde dashen min. Hadde jeg hatt dashen min, så hadde jeg kunnet lette av meg. Nei, men du hadde dashen min. Jeg må ikke omgikk noe, ja. Det er helt litt strangely fabulous. Oi, jeg lurer på hvis Mercy damage booster er min stukler som han som dragen skal ha det mer i. Vet du min nice? Neat. Hva? I'm Juan Solo. And I'm there. Hva skjedde der? Oh, they're doing it. Oh my god. Nei. Oh, come here. Oh, let's break. Waga, waga, waga. Jeg må prøve det. Waga, tamashi, waga, waga, waga. The payload is up. Let's get moving. Hold on. I got the kill now. Hello? Hello? Hey, there we go. Hvorfor kjører jeg etter alt? Åh, fy faen. Hello, what? Åh, oh, shit, du redder meg. Fy søren. What? Wait, what? What's his name? The battle continues. Funereal. His name is Funereal. Into the iris. I'm back in the fight. Yeah, what I usually say, I said, fuck the iris. He's detecting that I'm a bad Genji. When he tries to take me. Genji, no. I'm out. Come here, little baby. Got to kill him, happy. Hvor er det? Fikk han så mange guds? Han var rett til meg. Han klarte ikke å drepe meg. Ja, det var en pentakill. Det var definitivt flyringen. Mindre noe for dem som... Men ved å drepe oss alle samtidig, så får de nå en massiv push, da. Ja. Jeg vet ikke om at man ikke det er det. Hei. Det var interessant, sikkert. Åh, fuck han, Hansson. Kan du drepe et brot vann, hefe? I'd kill him if I could, but I can't. Fuck. My nox for you. I have Dalagan Blade. Ultimate is ready. Dalagan Blade. My ultimate is ready. Let's work. Hey, you drink your shot. What is the answer? Keep the payload in motion. It's such a waste, dude. But still, I got one kill, so I'm happy. Pretty much. My spirit grows strong. I don't know what I'm doing. You're ready to do some damage. Come on, come on, come on, come on. Fikk man nesten ikke. You okay there, Mint? Nei! Hanzo hadde liksom en millimeter igjen av livet sitt, og så kommer fucking Senjaran på det andre laget og dreper meg. Vi hadde slått så sykt lenge, og han har liksom vært en pain in the ass hele gamet for meg. Jeg er så langt bak i forhold til hvor alle andre. Point out, jeg bare tog boka. Hello. Body? Åh, fy faen, de folk her. Kom her. I'm not doing terrible, I'm doing bad. Look at that edge. Dragon transform.
Heroes never die. Where am I? Oh fuck, I did this again, didn't I? Эй, чё там? Легал, неожиданно. Только там. Это окей. Эй. Victory. Это так то уж танц. Han bare begynte å fly bakover. Du kan liksom deflekte hans og en Sarah som mulig. Ja. Jeg tenker å deflekte. Se, jeg ble ikke truffet av den nesten. Men han drøpte meg rett etter, men likevel. Det er sikkert en sånn sirkel rundt han som ble truffet. Jeg kan innta henne. Jeg antar det er mer sin. Klakku. Klakk. Klakku. Klakk you. Klakk you. Klakk me. Nå ser jeg på deg. Hm? Nå ser jeg på deg. Nå ser jeg på deg. Det er sånn det er litt sånn. Du er på skjermen. Åh, kameraet mitt er varmt. Hvor er det her? Hele skjermen her er varmt. Genie? Genie? Prepare your defenses. Jeg tror jeg skal kjøpe Genji's Chrome skin. Jane og meg. Jeg blir... Har du det? Jeg bare sparte opp til å kunne kjøpe et eller annet sånn... Er det Epic? Please say it's Epic. Ja. Epic skins. Epic! Golden Legend! Golden Epic Legendary. Recording for 36 minutes. 37. Yo stetemo. Myo waga tamashi waga tam waga tam waga tamashi wa kinko o motomeru. Waga tamashi wa kinko o motomeru. Ja, det var legit, jeg har aldri hørt den før. Omtrent. Waga tamashi wa kinko o motomeru. Bare hermet etter det han sa, sier. Skal jeg altså kunne bare sånn liksom på en eller annen måte bare skli opp over en vegg liksom? Det er sånn der... Det er veldig sjukt, egentlig. Det er fysisk umulig. Jeg vet det, men liksom... Men sin Genji er halvveis robot, så kan jeg kanskje skjønne at det er noe seilt til det. Ja, ja. Men han som gir ikke noe mening. Jeg trekker flanken etter det. Ingen. Nei. Skal du ikke ta opp den der? Stopp the pain. Det er positivt. Come on. Trenger heals. Jeg står med en du. Hey, I'm Genji and I'm in corner. Fy faen, hva var det hun traff meg med? Den traff den! Hun one-hitta. Jeg ble one-hitta av Anna. Anna kan ikke one-hitte en med 200 liv. Hun kan ikke headshot den. Nei. Sikkert på ingen andre traff deg først. Ja, i så fall er jeg veldig interessert i hvem det var. Fordi at det var ingen der. Jeg sto inne i et hjørne. Ja, så du som en sexpartner som just... Jeg så du som en sexpartner og en... Ah, fuck. Hvor er din? Er du stult den? Ult mot karten bare. Det var litt over dem, så det var litt feil. Den er bak dem. Ingen til en ring. What? Men jeg... Tydeligvis når du dasher, så dasher du ikke. Du teleporterer fordi at jeg kjørte på ham mens han hadde mitt dash, og han ble ikke truffet. Jeg merker at jeg er litt solgt i noen, men who cares? I certainly don't. Hvorfor er det ikke nærmest da? Nei, det var det ikke. Jeg får straks ulten. Spørsmålet er bare å tørre øynene, tror jeg. Å, yes! Klar for dette!
Damn it. Techno. Was kommt schon gleich? Mach mal. For the last time, I am Swedish. Oh my god, no. Den annen tror jeg har veldig litt liv nå. Hva som er det? Men ikke si det. Gruppa putt meg hjernen død. My blade is ready to be unleashed. Jeg er redd for en epic ult. Det kommer ikke, jeg fikk ikke det helt at jeg kommer til å dø med en gang. Jeg kommer til å peile hardt, men who cares? Så vil det gå. I'll give heal. Jeg har one kill, men den er almost died. Healten bare kom til. I am repaired. It's funny because it's half robot. More than half, probably. Are you pushing them back? This is great! In fact, it worked, my better. Carton, you're pushing my mark. Oh my god, no! Oh my god, damn, who can hit me? Experience tranquility. What the fuck? Fuck. Okay, han så ut som en sexen der. Seriøst god. Ellers er det bare jeg som er dårlig. Det er mest sannsynlig så er jeg bare veldig dårlig, og så tror jeg at alle andre er gode fordi jeg er dårlig. Ellers har du bare en litt dårlig game eller dag, eller? Nei, men jeg spiller Genji, og jeg er ikke spesielt god med Genji. Det er helt faktisk. In the holy taken. Jopp. Oh my god, igjen. Okay. Hjelp. Åh, takk og lov. Nå vil du bare på oss. Jeg føler det. Ja. Call it. Hva da? Han treffer oss ikke. Engage. Jeg bare tosset to bomber mot dem, jeg. No way. Ja, pakk den her. Shit, not the fire again. My blade is ready to be unleashed. Go in there. Men fy faen da. Jeg trykker på E og så skjer det ingenting. Den aktiveres ikke. Det er som E-knappen min er ødelagt. Which is certain isn't. Men dasher den en gang og så trykker du det. Jeg dashet, og så trykket jeg etterpå. Etter jeg var ferdig med dashen. Which technically should work if you have to be. Experience tranquility. Go into it. Nei, fy faen. Den ene personen der som kan fuck meg opp, fordi han blir ulta av henne. Jeg fikk bare ett kill av den ulten. Åh, jeg drept den. Sånn. Nei, men. Hvorfor kommer vi så jævlig lowly med folkene her? Fordi at det er nål på døgnet alle barna spiller. Fordi at de vil ikke mene. Genji! Oh my god, takk for noe for denne. Han som prøvde å drepe meg. Ah, fuck, jeg drepte henne. Ah! Jeg var med en tracer jeg avledde. Igjen! Jeg var med hele tiden. Det ble det. Han drepte ingen. Gjør det da.
trykket ikke på E, og så bare forsvant. Det skjedde. Inte. Show yourself. I can heal you. No, I can't. I'm in the 1v1. The tracer. Okay, I'm here now. Jeg vet hvor du Jeg var veldig langt bak nå. Ja, det var. I fucked up so bad. Jeg lever, jeg har 14 liv, men jeg lever. Let's see if I can do this. Jeg kommer til å prøve. Ok, jeg er bak nå. Hello. Thank you. Arigatou. Hello. De får ulvene sine hele tiden. Jeg måtte bare. Kommer du bare, vi driver. Rip Genji. Ikke da. Armor, kom in! What? What? Kyoto da! Yujin no Ken wo kure! Go, you fucking go! Vi pusher oss rett bak nå. Fysen. Åh, jeg klarte å drepe den! Holy shit! Holy shit! Fly play kill streak, Yuki! Oh my god! Bit of junk. What? Altså, det sånn at hvis du skyter så vidt på siden av defekten min, så blir den ikke deflektet? Nei, deflekten skal være hele sinnsynet, tror jeg. Fordi at han skjøt akkurat på siden av meg, jeg ble drept av. Vi vant, wow. Jeg har 10 eliminations, wow. 5 av dem er det siste livet. 12. Men Yuki, I keep saying this. But I'm not used to playing Genji. Lootbox. Han heter. Han ble så mye ut av en devil eller noe sånt. Devil. Wow, fokus. Det var noen plager. Kanskje tre. Ja. Ja, det var noen plager. Det er ikke mange. Ok. Jeg er snill mot meg selv. Du bare, en. Det er 3-3. Skal vi rerolle, eller skal vi fortsette sånn? Ja, fortsette. Holy shit, jeg fikk sånn 8 sånn ting på XP'en. Boks. Ja, se. Jeg fikk her. Jeg fikk så mye. Som i hvert fall en tredje eller en fjerde. Ja, cirka en fjerde. Sick. Jeg liker å spille Genji. Sikkert bare fordi jeg ikke er vant til det. Ja. Attack. Who to play. Det kom som en sjokk. Sjokko. Jeg burde egentlig spille Sinera, fordi jeg har Ra. Ra. No, it's completely unbranded toothpaste. Har du sett den videoen? Okay. It's called unbranded stuff. Sånn? Det er en Borderlands video. It's a demokoi. Greetings. Jeg elsker hva det slemmer. Oh my god. Sunniata har den beste waven noensinne. Har du ikke sett den før? Nei. Eller jeg så den på videre i stedet, men fast. Det var veldig gøy om du kunne resette my ultimate til voiceline, på en måte. Sånn at det var sånn, my ultimate is my ultimate. Skjold match, hello. Det her var jo ikke akkurat veldig mange folk, da. Ja, den er oppi toget. Så er det død. Ja, en død. Ja. Og der er den Roadhog. Bak i det.
Oh shit, jeg fikk healet. Hvordan gjorde jeg det? Jeg skiftet heal. Oh, bak oss, bak oss. Ja, jeg vet ikke. Rip, jeg hadde fikk healet. Men ja. Oh, shit da. Oh, jeg har gått på hele healing nå. Jeg vil slipa. Men karten kommer redde meg. Jeg tog henne, hvorfor jeg tog henne? Ja, det er bare noe fanns. Jeg liker Roadhog, for det er lett å treffe ham. Moving with the payload. I need healing. Hello, Anna, I'm right behind you. I need healing. Takk, ass. Du kjøp. Jeg vet. Han er oppe takk her. Har vi ikke noen på det bein nå? Jeg død. I am ready. Hello, people. Securing the payload. Jente, I will heal you. Oh, I seriously need that right now. Band soldiers and six buckles. Oh, and Reaper. My blade is ready to be unleashed. Oh, fuck da. Trevel. Oh, I can do it. Oh, my God. Jeg har tenkt litt ordentlig. Help me! Yuki! Jeg er langt for meg. Jeg har karten, jeg. Men du healer ikke. Da dette blir på meg. Han løpte ut meg så jævlig lenge og bare spamma. Trenger hjelp, ass. Jeg er helt til den. I will not falter. Jeez, lads. Ingenting, ingenting så. Nippelkisser. Just in time. Experience tranquility. Thank you, Mizetimyo. Let's roll again. Healings. What? Who is that? Okay, bye bye. I have to kill. Stay on target. Jeg kan også stampe den min. Jeg ble snipet bakfra. Jeg har gull på alt. Jeg har bare lyst til å si at alle sammen er til høyre borte. 5 gullmedaljer. Hvor mange gullmedaljer har du? 8. Jeg har 5, og jeg har 1 medaljer. My ultimate is ready. Experience tranquility. Døde han ikke? Did the Reap not die? That's not right. He definitely did not die. Kanskje? Nå. Da bør skjønne. Oh my god, go, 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 go. Eugene og K.O. Clare! Go, Eugene. Åh, da. Reaper bak tre. Det var feil den her, sånn. Har han bygget? Don't know. Han driver. Han er bak oss. Fuck. Jeg ble støkk på en boks. Det er så dødt. Jeg tror hele tiden det er noe her, fordi jeg har en smudge flekk på brillene mine.
Fy fan! Åh, de folk her. Eller, jeg må slutte å si de folk her, jeg må begynne å si faen. Bli bedre. Gitt bedre. Du så veldig dum ut i det du døde, Joachim. Fordi at du akkurat hadde skutt den greia, så du var sånn. Ja, men vet du, sånn som jeg ser ut når han skyter som flere? Men du, tenk hvis det var sånn, den som skjøt også så det. Så du bare ser plutselig rett ned i gulvet. Reinharden der bare fucka av helt. Han bare gikk ikke noe sted. Han gikk rett inn i ulten. Han kunne ha beskyttet så jævlig mange for ulten. Han holdt shieldet feil vei. Det er egentlig. Jeg akter ikke å tape. Cheeky. Åh, fy. I give up. Oh, don't die, people. It's a perfect day for some mayhem. Oh my god, jeg er så død, Great success. Åh, jeg er så død. Hvis du bare går litt tilbake, kan vi heale. Den kommer. Nei, det er healing here. Nanoboost administer. Åh, han dabba bare. Kanskje. Hvor? Jeg måtte bare. Tranquilitere. Ok, ok. Der er den her. Hvor? Var det ingen som hørte det da? Den er veldig lav, med det skinnet så er den veldig lav. Jeg har ikke det. Kødder du med meg? Ja, nå har vi den. Han hukker meg. Åh, de drepte alle sammen, ja. Ja, fint. Ja, vi datte vi. Åh, de drepte meg. Det er to Reinhardts. Nei, Reinhardt, go. Det er to Reinhardts som spiller sammen, Joachim. Okay. Og så løper alle sammen inn i ulten. Ja, jeg kunker på etter meg, liksom. Oh my god. Hele gamet hadde jeg gull. På alt, og så mistet jeg Termination-gullet. Velkommen til meg. Velkommen til meg. Velkommen til min verden. Play of the game. Jeg har rett og slett noen ulten siden på oss. I've got you in my sights. Resistance neutralized. Resistance neutralized. He just referenced the fucking dictatorship. Hørte du hva han sa? Resistance neutralized? Ja. Oh my god, 95% damage. Den håper jeg det går til å se. Epic. Ja, det er gammel til epic. Jeg ser at alle gammel epic egentlig, men... Ja. En til to matches til, ok? Så har jeg en lootbox, og da er jeg good to go. To games til, altså. Ja. Rayround! Yeah! No. Mm-mm. Wait, vi sjekker hvem vi spiller mot først. Prepare your defenses.
Okay. Ja, und ist der Chef dort. Was sind das denn? Till Mister ist ein Japan. Sieh da aus, Mann. Du är dum. Tack. Jag hade lyst på någon Nomad då som den här Legendary, så den här är liksom lite dyr. På en måte. Hon kommer bara säga att oh, den här är. Ja, jag har sett. Ah, survive the money. Och man kan play Genji då. Lalali! Baha, baha. Man kan inte lusha på det längre. Oh yeah, sorry, what? Sen jag tror jag kommer. Kom. Du. Nej. Hon. Jag har fått två hjälp så det kanske lite då. Jag får tre hjälp. Jag kan säkert pröva det där. Nej, men inte gör det. Vad är det? Nej, oh, ja. Ja, det är grejt det där. Even though I prefer having, you know, the rest because we defend, so you don't really need any boost. Ja, men håll en regnart då. Gick vi skinn mitt eller inte? Ja, men... Hå? Sätta skinn. Är det inte det stormade? Jo. Oj, vad är det jag vet. Oj, nej. Gick vi skinn mitt eller? Det är okej. Det är det styggaste läget. I följe mig är det det styggaste legendary skinnet till Junkrat, men det är det eneste jag har som jag brukar. En. Jag liker egentligen den gula fargen på den andra ben. Den röda och gula? Ja, skärkroppen är med den här sidan. Den är så bra. Destroy the science. I'm gonna check it out. Han bara knuser alla hjärna här. Ja, same. Faktiskt hjärna. Vem ska jag ge orbit? Why not? Attackers incoming. The base. Defend objective. We just killed one of them. Straight off the bat. Stop me if you've heard this one before. Open door. Those direct hits though. Put my Genji on it. This is junk. Oh, I'll be Genji. My Genji's looking buckles. Yeah, Chrome. Det er også en Farah som lukker faktisk. Kikker. Jeg tror ikke Reinhardt er den. Farah er litt... Du tar passiv, men... Wow. Farah er den beste Junkrat-counteren, fordi at det er ikke mulig å få Junkrat å treffe Zarya. Nei, Zarya. Det er Farah når hun er i lufta. Det er litt legit som... Det er som er close range, da. Hæ? Som wins og sånn. Ja, men Junkrat, altså... Han er completely useless når det er rett opp. Han kan ikke hoppe eller noen ting, sant? Han kan kanskje launche opp, faktisk, kan jeg tenke meg. Nei, jeg må ikke heal. But I rarely do that, since I don't... På klokk. Jeg er litt unna. Jag bara hoppar väck från honom. Kom hit. My ultimate is almost ready. Kom hit. Ultimate ability is charging. Jag menar att man alla har kryss på hälften. De löper runt nu. I'm just saying. I'm just super saiyan. Oh no. Oh my god, no. Ulte! En ulte har kratt på hetsen etter! Som ulte! Åh, det er den verste komboen noensinne da! Nei, no. De basically nullstiller hverandre. Han pinner meg. Hva er det den kommer til punktet? Get back! Oh no. He let us smell from our guests. Hope I'm not really good to protect the objective. Reinhardt. We stand. Hello. Kenshin. Hva faen, de er overalt, du. Ja, jeg dreper dem allikevel, da, herregud. Jeg fikk en dobbelt kill. Ja, jeg også. God. Inntil. Du har overalt.
Jeg har de to sine etter. Nei. Jeg hoppet ut av mappet. Good job. Level 81 sin hjertaskilt, right there. Mm. Jeg har to gold. Jeg har det alt jeg går på. Is ready. Objective kill, objective die. Jeg klarer ikke hva som er liksom det helt. This will help. This will help, yeah. Kommer det folk av dere holdt opp der nå og sånn? Go. Go, Ren, go. My god. My god. Det er riktig. Come on! Hun er rett under. Faen, det var hun, vet du. I don't know where she came from. Suddenly she was there. Og nå har alle angrepet meg der. Fy faen. Couldn't do shit. My ultimate is ready. Bedtime. Hun klarte å skjuta ut nå. Oh no, shit. My ultimate's ready. Reaper. Jeg kan si fra hvis det kommer noen ovenifra, for da går de mest sannsynlig trappen min først. Han ulta for å drepe meg og en annen. Nå, sorry, jeg var litt til meg. Du beveget deg jævlig fort der. Jeg vet. De har buffet han så han beveger så mye raskere. Det var sånn drømme. My ultimate's ready! Anyone want some barbecue? Anyone want rip tie? Ready to roll? Anyone want rip tie? Ready to roll? Fire in the hole! I'm ready to be unleashed. La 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 la. Yeah, don't do that. So do I. The iris. Gaze into the iris. Whatever, the Reaper. Whatever. Reinhardt! Reinhardt, villain! Come here! Come here, Reinhardt! Oh, I don't know. Are we competing? Should I? Oh, fuck! You're competing! Kødder du! Det siste hun gjorde var legit å drepe meg. Sånn det siste som i det siste millisekund hun levde var liksom... Jeg døde etter henne fordi at hun skjøtte en rakett, og så ble hun drept, og så trappet meg. Så... Ta han der, liksom. Det var så fart. Sounded like fart. Jeg ble pushet! Jeg ble pushet! Hjelp! Ja. Didn't have any hope there. Justice. Oh my god, these combos though. Is that a team kill? I don't know what I'm doing. Is it a team kill? It's not a team kill. Yeah, not one level. Oh, come on, fire. Anyone want some barbecue? Reinhardt, keep going to turn it. My riptoyer is charging. I think I see that. I'm forvirring me a little. I forgot to keep a point. My drip. Reinhardt blir kjøpt tilbake. Det er bra. Og så hukker jeg meg. I don't need healing, I'm sorry. Bare, jeg var der, så det er ikke. Reinhardt var AFK. Why me home and with them? Please don't, mate, we're mates. You remember? We're both from Australia. Fire in the hole! Experience strength. Got a double kill, it's okay. Double roll in there. Pushet han akkurat tilbake. Genji, ja, vet. Jeg er ganske sikker på at det var takket av meg, ass. Jeg drepte en eller annen og Reinhardten deres. Jeg går litt til Reinhardten,
We're nothing but a dumb buff. Oh my god, no. I can just hear death and destruction now. Come on, stack. Oh, go. You can do it, bro. My ultimate is charging. My Riptire is charging. Anyone want some barbecue? Oh, that's a good spot. Death Blossom is ready. Saw the one out of the pump? Yeah. I missed the multiple death line out of the pump. Enemy contact. Oh my god, don't die everyone. Jeg drepte hun som ut da. Så I'm still alive, Chris. Hello. Vi på noe. Jeg må hit noe. Flamestruck, hello. Oh, jeg fikk opp. Shadow of Doubt. Hvis jeg går, der, så hadde jeg vært veldig glad. Jeg er bak karten da. Fanger han to ganger. Det er Farah. Det er en Farah som akkurat ble kastet opp i luften av Concussion Mine. Jeg har 10.650 damage da. Kjell. Halvparten av det healing. Yes! Yes, bitch! Wee! Er det der? Der, vent, det må være der, og vi burde han tilbake. Ja, se, men se hvorfor. Det er hvorfor. Jeg drepte Genshin. Jeg trodde det var rett etter andre, ikke? Og passive. Wow. Great battles. Epic. Yes. My genius is finally recognized. Great. Kom igjen, jeg får litt boks. Nei, jeg får ikke litt boks, da må jeg ta den til. Det ikke career besten min, da. Nei. Jeg tror den sånn 12.000. Men den nesten dobbelt så mye som career average min. Hvor langt unna litt boks er du da? Tipper du deg halvveis fordi at du var liksom... Nei, jeg liksom en femtedel igjen. Hvorfor lever du opp så sykt mye fortere enn meg? Jeg vet ikke, grunn mot alle. Det liksom... Nei, det doesn't make any sense. Snills. Det lenge siden du fikk en lootbox nå, men... Jeg har ikke fått en lootbox siden da. Jeg vil liksom føre det. Du var cirka halvveis. Ja, du har basically levet av en rank og en fjerdedel. Siden jeg fikk en lootbox sist. Kan være fordi at jeg spilte Genji så jævlig lenge da, så jeg bare fikk veldig mye lite XP. Veldig mye lite. Let's do something about that, shall we? Jeg håper egentlig jeg har lyst til å spille på Hanemura. Same. Men defense. Same. Blue Sky, du er nok god. Og sånn tenkt. Nei, tenkt. Ja, men nå må du synes det var greit her. Altså, han burde egentlig ikke spille Genji. Han burde vite når han har Prestige 21. Ellers vet han at noe vi ikke vet. En pro Genji er en dødelig Genji. Som er legit. Ja, jeg vet. I know. Du. Fordi. Du. Du, det er en streamer som er helt sjuk. I Genji. Men det er en streamer. Det er legit. Jeg er helt klar over at hvis en Genji er over level 50, så er han som regel mainet Genji lenge og er jævlig god. Som regel.
Det var ikke tilfeldig at det var det. Very bad trap, wasn't it? Du kan bare hoppe opp dit da. Det stedet å være på. Nei, I don't want to. I like standing here. Reload it. Into that. 5, 4, 3, 2, 1. Attackers incoming. Ikke der, flanken. Stop the payload. Definitely. De er alle flanken min. Ja. Hjelp meg, hjelp meg, hjelp meg! Seriøst, men... Bare hopp ned, så jeg kan bli der. Eller i hvert fall gå mot kampen. What? Hva er det bullshit der? Jeg har fortsatt... Jeg går mot den. Jeg er død. Take that. My systems are repaired. My rip tire is charging. Anyone want to get my rip tire? Is my rip tire. Noen drep han. Drep han. God. Jeg kan ikke bare drepe han når det ganske mange han i den gata. Sorry. En alene. Det er så leit å se. Så sa du nå. Oops. Jeg healed again, Jonesa. We work in harmony, my student. Fire in the hole! Fuck, det sa ikke du. I'm gonna die now, I'm not. Yeah, I died now. Face it, kill me. Oh la la. Allah mawalla. Kvala bokhan. Sniper! Åh, jeg bare tog animation. Takk, ok. Such a little shit kid. Drittunge, ikke sant? Get it. You like this one. Ingu. Hva er det? Ja, jeg har kill. Det er litt gøy. Det er litt gøy. Hva er du det egentlig? Jeg er overalt. Samtidig det. Ja, nå går han rett inn i. Han hadde ikke han drept han da. Det kan være en sånn party. Det er mange inn i huset. Inn i hvor? Huset dør. Og bak oss. Så... Don't know where. Åh, det en Reaper bak oss da. Kom. Snipe. Shut down. Det kan faktisk bare bli bedre igjen, eller? Stod det, shut down. Nei, det var ikke jeg som fikk den, hvertfall. Jeg vet ikke om det stod det på faren, eller? Bra, dog. Dette er det jeg elsker med Junkrat. Jeg bare la ut en trap. Jeg var sånn, jeg løp fra Farah. Så bare la ut en trap. Han tar nok i gull. Kom ned for hit. Hvorfor? Vet du hvor heil hun er? Hold still! Hvor er hun der? Ja, ok, jeg kommer. Hello. Much better. Much better. Oh, that's a good spot. Fire in the hole! Pass into the iris. Then they passed into the Irish for the last time. Except for Winston, because he died. Det er så uvant å høre den sine. Det er så uvant å høre den sine that one can hide from the Huntress. Det er bare fordi jeg tenker på den nå. Men Huntress-skin har jeg sagt det hele tiden. Åh, så hun sier det hvis noen Huntress-skin er. Ja, for. Det er klart. Tror jeg bare det er en dårlig. Ja, men altså, det litt mer logisk. Gengu, show yourself. Gengu, show yourself, you. Ach, det du.
Ja. Glück, Meister. Ich konnte ihn sonst genau können. Ja, abhucken. Ja, hat. Ja, warte. Ja, mit Glück ist der Fly. Warte, ich fahre hin. Komm her, Leute. Shit, wir retten alle so gut. Ja! Bravo, ja, Flatter. I that moment når du bare kaster deg selv over halve banen. Ja, tempelet er killstreak, jeg. Covering fire. Oh, jeg er på karten. Farah, hvor er du? Hvor er du? Der er du. Det er så bullshit at det skildet var på når han ulta. Da han ulta. Det er en av de... Vent da, hvilken skild? Sorry, sett. Ja, det er en av de vanligste komboene. Det er en gang da. Vi holdt det så lenge. Double kill. Oh, det er med kvittok. Hva finner jeg meg? Dørene lukkes. Og Reaperen. Han bare fall. That's a good spot. De kom på høyre siden, tror jeg. Ja, hvis de kom på høyre siden, så går det til rappen min, så da får du det alltid. Åh, dobbelt headshot. Aaaaah. Inge. Eller noe sånt. Show yourself, bro. Åh, det er en Reaper på høyre. Nice. Høyre siden, kanskje? Ja, her er jeg. Åh, wow, jeg fikk faktisk ikke kill om å gjøre det. Jeg har 18 eliminations, 7 objective kill, 6668 damage da. Men det er actually quite good. Go, go, go. Don't give support. Åh, oh shit, jeg måtte bare gjøre det. Vi har den på choke point her, altså. Jeg vet, den er sjukt. De jobber 3 ganger, eller 4 ganger, så. Hello, darkness, my old friend. Vi kommer til å talke dem igjen. Kengu. Kan du lukke ned den her? Never mind, I'll fan. Double kill. Åh, oh, headshot. Et TP killstreak igjen. Det er andre TP killstreaken min, Jørgen. Ain't that sick, bruh. Pretty sick. Ja, yes, Tracer. Nei, hvorfor må dere gjøre det der? Why you got it? Nei, fordi at da ser de den, og så slutter jeg ødelegger den. Det er en faen. Nei! Ja, ok. Jeg har dødd 4 ganger, 2 av dem nå minst. Det er McQueen. Fordi han stønner meg, og så er han bare sånn. Han stønner meg, det gjør det. Jeg ble bare drept fra han. Did you get it? Sikkert han bare en gang. Did you get my job? En gang når McQueen kom. Jeg hørte det godt. Ikke sant? Han stønner meg. Blir stønn? Do you get it? No. Do you actually not get it? Quite obvious. Mate. Prøvde. Nei, ikke deg. Hallo, du kunne ikke redde meg. Jeg fikk en bomb på meg. Eller synes jeg har jeg ikke noe så enig, at least. Jeg fikk inn i den. Jeg fikk inn i den. Jeg fikk inn i den. It's okay, it's okay. Ulti City will kill everyone. Urge them. Tracer. Vult. Vi vant! Ja, spilt. Jeg fikk ikke en gold på objective time, nei. Jeg fikk 3 gold medals. Fikk du 19 sekunder på objective time? Hæ? Fikk du 19 sekunder?
fick jag. Quack. Du fick bronze. Jag är på objective time, fick jag 19 sekunder. Jag sa jag fick 8. Vilken del av det var det du fick fram då? How is that play of the game though? I mean, most of this is because I was spamming and I was hurting everyone and I catched the tracer, so she went into my trap. I mean, obviously, this was because of me. Vilket... En på laget, då. Nej, 200 XP. Det hade varit bullshit om du gjorde det. Nej, 130 XP. Nei, vi tar ikke en match til, for du har allerede fått en utboks. Når du kom til en update? Fikk du sånn meldingen på noen? 4 legendaries. Hæ? Is that possible? Ja. Ok da. Jeg fikk ikke det. GG, so cringe. GG. Play. I got... Se på det sexiest profilbildet her. Flytting eller sånn. Nei, men det er Reinhardt i sånn der... Basically speed is it. There's a new version of Overwatch available. Ja, det fikk jeg. Well, I'll accept the game anyway. Kobe... So,